I ligg. I ligg. Hvor gammel blir du der, Tevi? Blir voksen. As kids, we exist in the moment. Hei, Martina. Before we could walk and talk, before we even had a concept of self, we simply were. There is no fear for the future, no worry about whether we're doing enough or being enough. We cry when we need something, laugh when something feels good. Hei. The world exists only in the present moment. I sometimes look back and wish I had known just how happy and carefree I was. But I guess ignorance is part of the bliss. At some point, the shift begins. Maybe it's when we first feel the pressure of school, or when we realize that money doesn't just appear in our parents' wallets. Det vanskelig? It starts as small ripples, questions about what we want to be when we grow up, Går det bra? expectations about achievement, Ja da, jeg fint her. and as we grow, the realization settles in. Life isn't just happening around us anymore. We have to steer it. Vent litt nå. Jeg har ikke funnet ut hva jeg skal gjøre. Eller har jeg det? Suddenly, there's careers, relationships, purpose, and expectations. An ever-growing to-do list that seems impossible to complete. The freedom of childhood is replaced by the weight of choices, and each choice carries consequences. There's a reason adults romanticize childhood. Not because we want to be kids again, but because we crave that feeling of lightness, the ability to just exist without the burden of figuring everything out. Adulthood can feel like a loss, but it can also be a shift. Maybe the goal isn't to reclaim childhood innocence, but to create a life where we allow ourselves moments of that same carefree joy. And maybe turning 30 isn't about leaving childhood behind, but about bringing its lightness into the life we're building and choosing joy on our own terms. Det er ikke noe bedre måte å feire bursdag på enn å gå ut på tur. Bursdagsværet er som bestilt. Det kommer allerede røyk ut av munnen, ser du det? Nå skal vi kjøre litt, veldig kort, og så forhåpentligvis gå kort. Egentlig så tenkte vi jo bare gå noen 100 meter, men så fikk vi nyss om en teltplass litt mer oppe i fjellet. Så vi skal sjekke ut om det går an å telte der. Vi får ta det som det kommer. Da er vi på G. Egentlig var planen å bare gå noen 100 meter opp her. Og så er det en sånn åpen gressplass hvor man kan telte. Men det er jo litt morsommere å være litt mer ute i naturen. Så dette var egentlig plan A, for her er det jo flatt. Det går an å sette opp et telt. Laget til
bålplasser. Jeg tror vi hadde fått fin solnedgang. Det tror jeg også. Det som var plan A, var jo å være her. Og så vi et alternativ om å være oppe på en topp. Så nå har dette blitt plan B, på en måte. Vi har gått i kvarter. Ja. 700 meter. Så det er veldig nærme der vi parkerte, og det er jo litt deilig. Altså, jeg har aldri sovet ute når det har vært så kaldt. Så jeg er litt spent. Ja. Endelig ferdig med asfalt. Og inn på sti. Halvtime av turen. Har det gått en halvtime? Ja. Oi. Ser vi målet? Ja. Den flata der, liksom. Jeg ser på det som ikke så veldig langt. Nei, jeg tror bare vi må opp til den bratte kneika der. Og så er det meste gjort. Og så krysser jeg fingrene for at det faktisk er en bra teltplass der. Ja. Har du trua? Jeg har 100% trua. Oi, let's go! Nærmer seg. Vi skal dit. Toppen er rett der, og jeg håper at det er en OK plass å campe, selv om det blåser ganske greit egentlig. Her ser det ut som det har campet noen før, faktisk. Er ikke det perfekt? Ja, men jeg har utsatt så faen. På vinden, ja. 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 Denne lokasjonen er fin. Veldig fin. Ja. Da er det bare å skifte klær til varme, tørre klær. Så skal vi slå camp. So beautiful. For en måte å feire 30 år på, hæ? Kan ikke bli bedre. Nå skal vi se sola gå ned i Nordsjøen. Og så vil månen etter hvert komme opp bak fjellene her. Og i dag, selvfølgelig på min 30-årsdag, så er det fullmåne. Og det var også måneformørkelse faktisk i dag tidlig, men den sov jeg gjennom da. Men jeg som er så glad i månen, så skjer det så store ting på den dagen her. Og det er fint vær i Bergen. Mat. Ja. Spent på, jeg tror månen kommer til å gå opp. Jeg vet ikke. I går når jeg sjekket ut for jobb, så var han bak ulykken der. Så går kanskje lenger opp der da i dag. Ja, men kan det gå ut da? Men han går jo aldri opp på samme sted. Han pleier å gå opp liksom lenger bort sånn på hver dag. Der du ser ulykken er derfra. Så hvis du så der, så må det være mye mer opp der. Hvis det er sist. Tenk om han hadde kommet opp over de snøfjellene da. Det hadde vært sjukt.
Nå venter vi på at fullmånen skal stå opp. Et eller annet sted over der. Og Robin gjør klart til å tenne bål. Så vinden har lea litt. Ganske mye, egentlig. Men det er nå begynner det å bli kaldt. Og det skal jo bli faktisk 1 minusgrad i natt, så brrr. Nå ser vi at hun skinner bak skyene langt der borte over Ulrikenfjellet. Så vi ser henne nok snart. Jeg er helt i ekstase. Der er hun. I dag så setter jeg standarden for 30-åra. Skal være ute. Til stede. Med det. Takknemlig. Så det er sånn de neste 10 årene skal være. Det er kommet frost på teltduken. Og det er meldt sludd i morgen tidlig. Så jeg er veldig spent på hvor kaldt det blir i natt. Dette er andre gang jeg sover i telt i mitt voksne liv, så nå setter jeg standarden for voksenlivet. Ser du det dogger på linsa? Fordi er det varmt her da, og kaldt. Var kameraet kaldt, og så har det blitt varmt. Ja, det er vel det. Yes. Teltlampa er på, musikken er på. Hva er klokka egentlig? Sånn 10, kanskje. 10:15. Og her skal vi ligge og sove mens det skal bli minusgrader og sludd ute. Bli minus, det er jo minus. Jeg tror ikke det er minus ennå. Ja, men med vinden så er det mange minus. Ja, det blåser ganske godt. Men har dette fin bursdagen til min? Jeg har hatt den beste bursdagen ever. Ja, jeg er veldig glad, faktisk. Og jeg lytter faktisk. Takk for en kjempefin bursdag. Jeg er så glad du likte det. Hvis det er sånn det skal være å bli 30, så er det kanskje ikke så ille likevel. Nu börjar livet här. Nu börjar vuxenlivet. Så det er skummelt? Ja. Tror du det? Tenk alt som skal skje i løpet av 30-årene da. Tenk alt som har skjedd i løpet av 20 år. Det er litt høy. Ja. Det er sånn at 30 år er så jævla mye verre enn 20 år. Nei, men det er jo da man får hus og barn og sånne ting. Ja, men 20 år, og så var det da du studerte og flyttet og valgt og Det er sant. fannet hvem det var. Det er sant. Og 30-årene blir jo med deg. Og 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140. Evigheten. Ja. Ja. Over og ut. So it begins. Klar.
For every time we reach the end of a cycle, be it a new day, a week, or a year, we are given the chance to set an intention for what's to come. Intentions aren't about perfection, but direction. A quiet promise to ourselves about how we want to move forward. For my 30s, I choose presence, happiness, and gratitude. And I intend to choose them every single day.